Hello, King Chetness is back i Red Dead Redemption 2, og vi skal gjøre oppdrag, sånn som vanlig. Vi tar et eller annet LS-oppdrag, det høres ut som en god idé. Så vi starter med å snakke med han Sotten her. Herr Morgan, Herr Morgan. Money lending and outer things one. Enthusiastic paying back to someone like you, Gorsh. Who are they? Let me see. A Chick Matthews works at Guthrie Farm. He's a hand, I believe. Mr. Roble, the small hoarder Mr. Roble? Runs the operations there. Badly. Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch. Here was me believing Dutch's bluster about us helping folk. It's legal work, Mr. Morgan. Vi skal gjøre noe legal. Nice. I'll make sure they see him in terms. Nei, hva faen skjedde det? Ok. And try not to kill them. It's very bad for business. Let's go. Er det... Lily Mimmet, Robble, Chick Matthews. Hjelp meg. Radar blimps that cover launch. Oh, fuck this. Ja, dette ble jo gøy. Må lete etter noen folk og dritt. Sitt, hvorfor skal jeg sitte? Hallo, jeg er opptatt. Bli ferdig med det, Dutch. Ja, ikke sant. Ja, da får vi bare ta en hest da, og så beile. Temporarily horse, hvor faen er hesten min, liksom? Ja, god natt til deg også. Hvor... Ok, da blir det vel kart igjen da. Ok. Der er hesten min, ja. Den er der nede, ok. Nice, da fant vi ut det. Jeg skal live den hesten her nede. Så jeg skal dit. Her da, Mr. Roble, ok. Da får jeg ikke hente soppen, da. Det er litt stress. I wanted to pick up soppen, men får vi ikke lov til. Eller jo, vi får lov til det, da. Men vi skal oppdra akkurat nå, her. Så vi får ikke hente soppen akkurat nå. Jeg kommer ikke på noen bra side, det er litt kjipt. Hva er det på denne motorveien her, da? Skal vi over vannet? Arm, hesten er fremdeles fed utslett. Nei, det liker jeg ikke. Jeg savner soppen, jeg. I want the sop to be back. Hvem er vi fremme? Oi, nå er hesten helt borte. Sånn, slapp han av, Mr. Hest. Vi kan komme fly. Jeg vet da, faen. Ah, nå bailer han, ja. Det var jo veldig smart av meg å gjøre. Der var det noen planker og greier. Planker! Skal vi se denne her? Is somebody home? Hello, is somebody home? Mr. Wobbler, or whatever the fuck you're called. Vi går denne her, se om han er hjemme. Knock, knock, Mr. Robo. Robo. Spørsmål, så kan dere bygge meg i dom. God damn it. English? Speak English?
me in Silesia. Yeah, Silesia. I'm here for money. You borrow from a German man? Deutschland, Deutschland, du beralla. Mein Herr, sprechen das, das the Kaiserreich. I don't speak German neither. I'm here for money. Money. You borrow from Leopold Strauss. Leopold Strauss. Yeah. So it's time to pay. Where is it? Well, no, I have nothing. It's very bad winter. Stuckers it all. We've all had a bad winter, pal. Where is it? No. Threat. You remember where you're keeping that silk? Potrzebuję trochę czasu. Znajdę ci pieniądze. Polsk? You don't understand it. God damn it. You have a debt to Herr Strauss. Pay up. Kom igen, man, bara stille. Ja, hva er det du har? Ja, hvor da? Ja, ja. Anything in here or out there? Wool? Yes. Longer up. Da tar vi den, da. Den ser dyr ut. Very valuable. Good? Not good yet. Close cabinet, sa jeg jo da! Close det kabinettet. Soverommet til soppen, kanskje han har noe her. Search drawer, ja. Skal vi se om det er noe greier her da. Ja, var det noe? Nei, jeg tror ikke det. Search wardrobe. Det er sikkert ikke noe her, da. Nei, det var ikke det. Hvorfor skulle noen ha lagt noe verdifullt inn i wardroben sin? Der. Search chest. Der kan det være noe. Nei, en spade. Eller hvis det var en Supreme-spade, så kanskje det hadde vært noe, men den spaden her har ikke vært en dritt. Skal vi se her, da. Det, han må jo ha noe. Noe greier må jo soppen ha. Nei, det hadde han ikke. Jeg tror jeg kunne åpne. Ok, ja, vi skal... Nei, nei, det kom sånn opp. Search drawer. Close drawer. Har han seriøst ikke en jævla skit? Search cabinet. Take. Hva er det vi tar nå? Silver earring, ja. Vi lukker i hvert fall igjen skapene hans da, så det er jo veldig snitt. Hvor mye er det jeg skal ta egentlig? Er det noe bra greier her? Search cabinet. Please, da. Jeg orker ikke å luke den ut her hele tiden. Ja! Sånn! Return to the camp. Nice. Hvor var den hesten da? Den har jo
gått långt bort än va. Men där borta då. Soppen nummer 2. Hej. We're going back. Ja, jag sätter waypoint där för jag har inte pejl på. Ska upp hit. Let's go again. Jag måste passa på att inte krascha i träna. För då flyr vi och grejer. Det är inte bra. Not good to fly into trees. That's not very fun. Ska vi se. Om vi kommer oss tillbaka så må vi levere grejerna. Så må vi säkert göra det samma som 9000 gånger. Så det blir en gøy episode att löpa fram och tillbaka runt här. Very interesting. Se på vilken gressa. Det är saftig kvalitet på spelet, det måste jag säga. Kvaliteten på videon, det är lite lavere da, siden PlayStation bare recorder 720p, for det ikke er Pro, men ja, kjøp spillet. Det er liksom Pyatt, du skal hvertfall kjøpe ditt spillet. Ja, det er meg, din sopp. Du vet hvem jeg er. Å, det er sånn vaktfyr. Hesten min er helt... helt borte. Kom igjen, om du klarer å gå opp dit. Jeg tror det stod The Netherlands, men det stod The Heartlands. Men... Siste stykke nå, Mr. Est. Eller jeg tror det var en jenteorgisk. Sånn der. Så skal vi levere disse greiene da. Det var det da. Hvor er soppen? Hvor er soppen vår som vi skal levere dette til? Sitter den der, ja. Hva skjedde nå? Nei, jeg skulle hit. Hvor? Give all that. Ok. Og nå da? Hva skal jeg gjøre nå? Use ledger. Ok, hva er dette for noe? Browse to the next page to your camp upgrades. Strauss medicine wagon increased the total supplies, include snake oil. Hva faen? Hey, call to restore dead eye and bitters to restore stamina. Okay. Jeg vet ikke hva som skjedde nå, jeg. Hakke peiling. Spillet er litt forvirret nå, ass. Eller er vel alle spill når du først starter? Ja, herr Morgan. Ja, vi klarte det da. For en gang skyld. Mr. Downs, ja. I certainly know the type. Thank you, Herr Morgan. Softy, man. No need to thank me. Like you said, it's a pleasure I'm after. That's the more slippery than he seems. I've tried being polite. Mm. Don't take any nonsense. Nonsense? Me? If he doesn't have the money, that's a far. Yeah, I usually do. I know. I know. Nei, hva skal jeg gjøre nå? LS. Dorns. Jeg skal bare ta den andre sin hest. Fordi den hesten min er jo helt utslitt. Jeg vil bare ta den andre sin hest.
tar den hesten som står, som ligner på soppen. Kan vi ta den? Nei. Må vi ta han? Nei, ikke noe Arthur nå. Vi tar noen andre sin hest. Kan vi ta den? Men faen, hesten min er jo utslitt. Oh god. Ja, Mr. Hest, du er... Please, si at du ikke er utslitt. Please. I need you. I need you, Mr. Hoss. Der var en jente, Mrs. Horse. Ja, det gikk fort da, mener du utslitt allerede, ja. Come on, come on, come on. Vi skal på tur igjen. Jeg tror det begynner å bli høst igjen, siden det er ikke noe blader på trærne her. Så hvis det blir vinter... Åh, jeg orker ikke enda om vinteren jeg spiller her. Vinter er stress, og ikke gøy. Fake. Hva skjer nå? Ok, nå kan hesten slappe litt. Hva faen skjer nå? Dude, what's going on, man? Ok. Suck out. Give a health cure. Ja, jeg er snill, vet du. King Shatmice is a good person. Ja da! Ja, det gjør sikkert det, ja. Jeg er litt opptatt, jeg også, men... Ja da, kom igjen hesten, vi skal ut på tur igjen. Going on a trip in a fairy dog ship. Ok, jeg orker ikke å synge den sangen her. Se, der er det dyr. Som jeg ikke vet hva heter. Hei, en hest med en fyr på. Gøy. Først så trodde jeg det bare var en hest og ikke en fyr på. Så det var litt rart, men så så jeg at det var en fyr på. Så da var det ok. Viktig å bare få det sånn helt sånn ferdig, liksom. Der er månen. Den ser faktisk nesten realistisk ut i forhold til GTA. Der er den så jævlig svær. At de faen ikke går an. Skal vi se da. Hvor er det vi skal nå da? Der har vi et hus, ja. Vi sniker oss inn bak herfra, vet du. Downt Ranch, The Heartlands. Det er 4 grader. Skal vi se. Hello, hello, hello. Hallo. What the fuck? I have a family, sir. Please. I don't care about your family. Vi tror han, vet du. Believe me, sir. I didn't want this either. You ain't such a do-gooder, are you? If you're running out on debts... I'm not running anywhere. I'm doing my best for you. You are getting so bastard. I got you now. Please, please, show some compassion. Please. Jeg kan dessverre ikke det. Jeg må gjøre et oppdrag, mister. Så hvis du bare hjelper meg, så går det litt fortere. Tror han henne? Ai, ai, ai. You borrowed money from my business partner, Herr Strauss. You owe him, took the money. He wants it back, what's not to understand? Where's our money? I don't have it.
Sell your place. We already owe more than it's worth. Then sell your wife or your family or something. We ain't your idea of charity. Is that clear? Thomas! What are you looking at? Thomas! I said, what you looking at, woman? My husband isn't well. If we could just have more. Like I said, we ain't nobody's idea of charity. Get us the money. Ah, var ska du ha? Nej, det är soppen! Soppen är tillbaka! Åh, nu blev jag glad. Soppen är tillbaka. The sop is back. Se på det fjellet där, det var svårt. Och där är ändå ett fjell som ser jävligt rart ut. Der var det strømledningen, da. Veldig fin strømledning, trær og... Her river vi bortover stien, vet du. Hva er det vi skal nå? Jeg lurer på hva som skjedde med den andre hesten, egentlig, da. Stakkars hest. Hva er det ved campen, da, ikke det? We're back with... Hvor er vi? Ja, vi er ved campen. Hallo? What's up? What's up? What's up? Hello? Ok, nå er ingen svarte der. Ok, greit. Setter vi soppen her. Eller vi tar med soppen bort. Nei, vi må sette soppen her, tydeligvis. Ha det bra, soppen! Ok, hvor skal vi? Jeg tror egentlig vi skal langt bort den da. Nei, det skal vi ikke. Ok, bra. Jeg trodde vi skulle sånn kilometer bort den da. Men vi skal bare gå ut på tuppen av kliffa her. Det er sånn cirka ish, kinda noe, ja. Det er litt en høne, ja. Ok. Hvorfor kommer det en rød strekk bak meg? Ok. Ah, how did you get on? Not so good. He's almost dead. And they seem more or less destitute. You were a fool for lending them the money. Then, people who aren't desperate don't seem so interested in my propositions. Of course. Ok. Hva skal jeg gjøre nå? Mission complete. Money lending and others. Hold for details. Ok. Complete is in 2 minutes. 10 seconds. Hæ? The fuck? Så jeg klarte ikke innen 2 minutter. 2 sekunder, jeg vet da faen. Er det noe annet jeg skal gjøre nå? RS, det var ikke en av de greiene. Der har vi midlertidig hesten. Det må vi hente en gang, ass. Og så har vi... Er det togstasjonen? Post office er det. Men der kunne vi også kjøpe togbillett. Hva er det for noe? Teatershow, ja. Ok, så alt dette her... Hva er dette for noe? Penger? Chick. Hva er dette for noe? Wanted, dead or alive. Javier, Dutch told us to try and rescue Sean from the bounty hunters. Ja, den er jo ikke noe. Det er en annen episode, det. Kan gjøre ett oppdrag til da, skal vi se. Kan gjøre K-oppdraget. Hva enn det er for noe, håper ikke det var så jævlig lang tid. Vi gjør K-oppdraget, og så er vi ferdig med denne episoden. Det høres ut som en god plan. Åh, det er han soppen her, ja. Hallo, Mr. Sopp. Speak to them for me. Speak! Don't cry, boy. Speak about your gang. I can't. Han burde jo vite noe. Han er jo med shoppen der. Ja.
Dutch, my friend. I was thinking Mr. Williamson could have a word. You ready to talk, boy? I told you, mister. I told all of you. I don't know nothing. They ain't no friends of mine. I just ridden with them for a while. Horse! You see, we heard that. Horseshit. Bullshit. Horseshit. Catch it. Don't shit. It is to tell us what is going on. Who am I kidding? One of O'Driscoll's boys couldn't open his mouth, but he'd tell a lie. Screw it. Let's just have some fun. Geld here. Yeah. Gelden? Er det nederlandsk? Det høres nederlandsk ut. Oh, oh my. Unix was among the happiest and most loyal of courtiers. Jeg tror vi må blurre ting her nå. I know where O'Driscoll was holed up, and you're right. He don't like you any more than you like him. He's at 6 Point Cabin. I'll take it. Ooh. Serious. I don't like him. I mean, I like him even less than I like you, no offense. Oh, none taken. Okay then, partner. Why don't you take a few of us up there right now? I got this. Chapa. Should be fun. All right, you. Come on. Let's go. Okay. Let's both hope you ain't trying to trick us, O'Driscoll. Se på alle de der høna. Hvorfor er de her? Soppen! We got a social call needs making. Where are we heading? We're up into the hills behind Valentine. Vi skal ikke seriøst gå dit. Mount your horse. Ja, det var det jeg tenkte, ja. Men for jeg følte etter han så på nå. Han sitter på deg, ja. Jeg tror kanskje denne episoden her var litt lengre enn den skal være, men sim shit. En rolig gåtur her, ja. Ja, det gjør du sikkert. Se på det brekte treet der, og jeg sier, å fy faen, så jævlig fett da, og jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg vet det. Trenger en pause litt der nå, så jeg finner på noe å si igjen. Jeg filmer, jeg recorder sånn, jeg vet ikke faen, hvertfall 6 episoder. Oh, togskinner. Nå, vi skal bort hit da. Nei, han har sikkert ikke bearingsa sine, bare til det sånn. Han er helt borte. Hva er det for noe? Tål? Hva er det? Jeg skjønner hvorfor det tok så jævlig lang tid å lage det spillet. Det er jo jævlig svært og saft og faktisk bra grafikk og hele dritten. Så ja, det er verdt 700 kroner, ass, det er det. Enda mer togskinner, da. I got an inkling of what you all do to your enemies when you put those gelding togs to my parts. Hva er den lyden for? I'm confused. Enda en bru, ja. Those are the hills. Head for them. Take your horses. We gotta climb, boys. Å nei, må jeg klatre? Bullshit. Fullstendig bullshit. Klø på nesa, faen. Jo da, vi vet mye om denne gangen her. Den er jo
Du må vi hoppe på. Skjøyte ikke jeg mange av de folka i andre episoden, tror jeg. Hva? Mongol dogs? Dialogen her, altså. Her da, nå har vi kommet ut til, midt ut i blakker her. Helt likt. Kinda. Ish. Her er et hus, jo. Dutch er legende, folkens. Skjønn det. Ja. Jeg vil sette ting off. Det er morsomt. Jatta, mann. Slapp av. Jeg skal klatre opp i de fjellene der en gang, altså. Der, ja. Jeg skjønner ikke hvorfor han anbefaler ting. Jeg skjønner ikke hvorfor vi stoler på han i første gang. Han kan jo bare finne på noe kødd. Browse weapon menu. Off your horses. Let's go. You gonna get them knives? I said easy. Easy. Guys, got bros reference store. We ain't friends. Remember. Ja, vi tar pistolen, ass. Pistolen er bedre. Nei, vi skal skyte alle sammen. Bli kvitt problemet. Funker alltid bra. Det funket i andre episoden, og det funker nå. Kill dem. He'll be holed up in this cabin. Be passed out, booze blind, likely as not. Ja, da er det enkelt å drepe han, da. Pott? Hva faen? I'm gonna drain it. I'll catch up. No, we ain't gonna fall for that. We're gonna wait so you can tell him yourself. Yeah. Disse her ser ut som fullstendig idioter. Nå vet jeg ikke om jeg skal skyte dem, eller hva faen jeg skal gjøre. Ja, han kan gjøre det, før jeg fucker opp. Faen, hva synes dette funker, så? Der, da. Hva skal jeg gjøre nå? Fy faen. Hva skjedde? Jeg vet ikke hva vi gjorde nå. Vi gjorde noen greier, men jeg vet ikke hva. Oi faen, nå er jeg egentlig episode over snart, men som shit, vi gjør ferdig et oppdrag. Ja, hallo, hvorfor tar dere alle steder hjemmesendene?
What's going on? Send John. Fy fan oss. Där sprutar blod långt upp. Det går som en fred! Har jag? Okej, jag tar den i sömn. Där har vi en damm. Den är sopp här borta. Den var döv. Må koncentrera mig. Han är döv. Irish. Där ja. Skit han där ja. Kom igen. King Shepmice is the general of this army. And we're gonna kill everyone in here. Och checka om det är en soppa där. Han är säkert inte ut. Ja, kanske han är. Var han? Jag hoppas det. Det var han ja. Okej, kanske han är lite bolle. Här då. Oh, come. You set us up. Come here! What? You set us up. No, I didn't. You did. Come on, Driscoll ain't here. He was here, I swear. I mean, if I was setting you up, I wouldn't have saved your life. It's a good point, Arthur. All right, then, go on. Get out of here. Hey? I won't kill you. No, I didn't set you up. You're lost. Shit, lost. I'm letting you run away. Now, go on. Get out of here. That's as good as killing me. Out there, without you... Como just was gonna lose his mind about this. So? So I'm one of you now. Where you son? Give me a break. Alright then. But I'm warning you. Okay, I know. Come on, let's get to camp. So you got the cash then? What cash? Yeah, it's usually some cash. In the chimney. I'll check it. Rest of you boys, get to camp quick. Få de pengar så vi kan donera dem till campen och uppgradera den. Så vi får high definition TV och släkt. Ja, search the cabin. Vad har vi här? Vi tar det. Och en all de grejerna här så vi bara tar 12 dollar. Vi har 123 dollar. Det var noe jeg kunne ta. Hva skal vi ta? Et kort 12 dollar. Ok. Ja. Jeg skal ha en nytt våpen. Double barreled shotgun. Clean up.
Det är det jag drömmer om. Ska leta efter pengar och så var det klinat något vapen. Väldigt bra gjort. Ja, färdig. Där ja. Så gott som det. Search. Finnstash. $600. Mission complete. Var det allt? Jag tror jag har gjort allt det här nu. Kan vi fremdeles bara checka om det är något här. Ja, loot. Ta det. Elixir, elixir, elixir. Och med den fina transition-overgangen slutar vi denna episoden av Red Dead Redemption med vår gode vän Arthur. Som ser upp mot sola, olive och fuler och allt. King Chattmice.